Du er så flink. Ja, så flink, mamse, vet du. Hilser fra Inger. Jeg er så stolt av deg, vet du. Ja. Og Lillepus er på puppen allerede. Det ble en fin liten skilpaddejente. Se, så flink jeg er på puppen allerede, vet du. Jeg sprek litt av jenter, vet du. Tror jeg i hvert fall det kan. Det er pen litt av jenter, ja. Vi får se.